Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag spiller vi med Hallo Sparkless. I dag spiller vi med Sparkless. Nei, i dag spiller vi med Hallo Sparkless. I dag spiller vi med Hallo Sparkless. Ok, du høyreklikker med den, og så kan du dobbeltklikke, og så er det om å drepe hverandre med griser. Spåne med griser? Du skyter griser. What? Lalalala. Ok, vi spiller på Hypixel, arcade game, så der døde jeg. Det var nice. Du kan nesten bli truffet 3 ganger. Jeg ble truffet 1 ganger. Altså, du har 3 liv, og så kan du bli truffet 3 ganger en gris, og så dør du, og så spawner du. Kom igjen da. Nå har vi ikke mer skjerm enn min da, men det kan jeg sikkert fikse det der skjel noen senere. Eller ikke. Oi, du døde. Ja, da har jeg drept deg. Nei, det gjør du ikke. Du drept meg? Ja. Han ble sliten av dem, og pushet spacebaren helt, ass. Ja. Det var kjedelig, det er ikke så kjedelig, det er du bare engasjer deg litt. Kom igjen. Det er masse morsom min nå, ass. Ja, men kom igjen, det er 18 sekunder igjen. Åh, den her er litt vanskelig. Du ser dem der i framesa. Ja. Yeah. Du må samle det, så må du gå rundt i rommet, og så bare trykker du en gang på det, så må du hente det, og så må du smelte det og sånn. Du kommer, jeg var med. Du kommer antageligvis ikke til å skjønne det, men etter du har sett på videoen min, så skjønner du det. Ja, men hvordan er det jeg får de tingene da? Du må gå rundt, og så bare går du på veggen. Skal jeg bare gå på veggen? Nei, du bare trykker på veggen. Ok, jeg trenger wood. Spring igjen. Hvordan er det fireen? Du må smelte det. Er det bare å hogge med hånden da? Ja. Sånn. Give the foreman. 4 har vi en arbeidstone. Er det sammenlaget kompass? Fire, fem, seks, sju, åtte. Smelt, sånn. Chestplate. Skal jeg levere det til en annen, eller? Ja, du bare høyreklikker en gang på. Minecart. Åh, jeg er ledig. Det er helt sjukt. Kom igjen da! Jeg tror det enda med en kart, eller? Åh, jeg er ferdig! Nei, allerede? Ja, det er bare 6 items. Åh, er det bare boost? Nå er jeg ferdig. Åh, jeg kom på første plass. Der er Flappbird. Mest sannsynlig blir lag. Du går opp med space og ned med den du crouch med. Denne liker jeg ikke for meg helt ærlig. Jeg var større. Ja. Hva sa du? Jeg dør jo ikke av å komme borti da. Nei, du dør ikke. Er det bare om å gjøre å komme inn i ringene eller noe sånt?
Ja, hvis du bommer, så må du bare gå til neste. Så er det om du kommer til mål først. Så går det mye kjappere etter hvert da, når du treffer mange ringer. Så legger det så jævlig. Fordi bare chiller. Her skal du bare skyte target, sånn. Rett og slett. Sånn, ja. Ja. Også de som er gull armor, de gir 10 poeng, de andre gir masse små poeng. Men jeg får jo ikke piler, da. Jo. Dette er jeg helt ræv av vei. Åh, jeg fikk 10 poeng. Dette var vanskelig for det, synes jeg sa. Det er dritvanskelig. Åh, få 10 poeng da. Åh, ja da. Åh, enda en tier. Jeg leder, sjukt. Fader, jeg tror 4 dyr, jo. Jeg vant! Hvor ble jeg? Jeg var ikke på lift, eller denne lista. Nei, du har ikke vunnet noe. Ok, du ser opp på skipet der. Ja. Ja, der kommer det ut sånne svarte greier. Bare unngå dem, så skal du, må du ikke falle i vannet. Så de bombene dreper deg? Ja. Men jeg falt i vannet. Når du går i vannet, så dør du. Feil. Gikk du i vannet? Ja, jeg feilet. Jeg visste ikke om det, så jeg bare datt ut det. Jeg sa jo med en gang at du ikke skulle gå. Jeg kan stå foran denne kanonen her, jeg. Der, jeg har faktisk vunnet en game-over denne gangen. Og det blir sinnssykt vanskelig etter hvert, som du kanskje har skjønt. Ja, det går litt. Ja da. Hvor mange er det igjen? En, du vant! Jeg vant igjen! Du har vunnet hvert gir. Nei, jeg vant ikke en... Her rir du på griser og dreper hverandre. Rett og slett. Det er om å drepe alle sånne. Gud, det kunne ikke hester, da. Det er morsomt å drepe gir. Nei, det er vi. I timer. Vi? Ja. Ok. For det lulls. Fy faen, det var helt jævlig. Det er dritvanskelig. Oi! Du drepte meg! Hva? Nødskull? Sorry da, jeg har ikke spilt det mer, jeg skjønner ikke en dritt egentlig. Lever du ennå? Nei. Ja, du ble chopped into pieces by 1, 2, 1, 8, 7, 2, 7, 8, 4, 3, 3, 1. Og da var 1, 8, 7, 2, 7, 8, 4, 3, 3, 1, chopped into pieces, og 1, 1, 3, 7, 1, 4, 6, 8, 7, 7. I wanna fly like a movie. Kom igjen da, folkens. Bli ferdig. Der ja. Nå var det 3, 1. 2. 1. Jeg leder fortsatt. Vant jeg ikke. Hva er det her? Hesteridning. Åh, skal man... Det har ikke startet enda. Jeg hater hester. Det er dritvanskelig, det her. Det er helt forferdelig, egentlig. Oi. Hesten klarer ikke å gå på en liten bakke engang.
Du må egentlig lære deg teknikken med å hoppe med hester før du skjønner det. Jeg ligger på andre plass. Jeg er støkk. Har ikke du ridd på ekte, eller noe sånt? Hei, lol, jeg har dratt deg igjen. Jeg runder bare. Ok, det her var relativt kjedelig. Ja, det er bare sånn, det er vel på grunn av at du ikke klarer det også. Det har litt med det å gjøre. Synes du det er gøy? Jeg eier jo. Ligger du på andre plass? Verdens kjedeligste minigame. Ok, YouTube. Jeg foreslår oss ta en eske, men... ja, men jeg har lovt Sebsa mine at det her skal komme i dag, skjønner du. Ja, men da får det bli begge deler, da. Andre plass, ja. Det var ikke så ille det. Vi får se om det blir begge deler, da, vet du. Her skal du rett og slett grave deg nedover. Hvorfor det? Med riktig item. Det er dritvanskelig. Det krever stor freaking konsentrasjon. Ok, ikke snakk til meg. Hallo! Hva har vi startet? Ned. Ja, graver du med riktig auto? Ja, men jeg kommer ikke nedover. Ja, men graver du med riktig auto? Jeg sitter fast, eller noe? Jeg får vondt i øya, da. Ok, kom igjen nå. Åh! Jeg kom meg ned. Jeg klarte meg ned. Jeg kom på andre plass. Åh, jeg får så vondt i øya. Du skal ri ku. Bare ri? Ja, så skal du samle mest mulig gress. Altså, vi løper over. Gressklipper? Ja. Du ser tida på toppen av... Ah. Jeg er glad for det, vi har sånne gruppelter hjemme. Igjen, når jeg og han roler opp sin plikt. Jeg har ikke plass i hele tatt. Hva er det her? Sumo. Sumo-bryting? Hold deg på den rød. Du kan løpe opp igjen, altså. Hvorfor slår man med fisk? Godt spørsmål. Vi leder. Er det kongen på øven? Ja. Oi, vi klager Skype-meldingen, folkens. Der dyttet jeg deg ut. Du klager enda en Skype-melding, folkens. Skal jeg sende deg et par, eller? Nei. Jeg var jo på første plass, heldigvis. Men så kom det en ødela som kalles. Den er helt drevde i den gamen her. Den er morsom. Til tider. GG. Jeg var på første plass den her på siste. Hehehe.
bor som en av Ole. Ditt er vekk. Ditt Ole. Og jeg ligger på andre. Tenk meg fortsatt du. Åh, jeg ligger fortsatt på første. Yes! Er game ferdig da, ja? Nå er jeg ferdig. Ja, jeg fant! Jo, det var jævlig fett. Yes! Prosett. Men, ja, folkens. Takk for at dere så på. Gjerne sett en tommel opp. Det betyr mye. Gå og sjekk Sparkle sin kanal. Link i beskrivelsen, så snakkes vi i neste video. Ha det! Hvem har sagt det til link i beskrivelsen? Uansett, dere hørte den. Det ligger link i beskrivelsen. Legg en tommel ut, så ses vi snart. Ha det! Ha det!